you know? It's a heart, baby. Takk. Ha det godt, man. Takk. Så hadde jeg lagt den helt død. Bare litt. Fake. Flagg blant deg. Ja, det var nesten måten jeg gikk. Litt opp. Shit.
Hey, I'm all stuck. Straight out of fresh Prince Bel Air. Nå er det jinx her, Mark. Oh, wow.